Blir jeg lita som ei teskje, jeg er kanskje passe stor. Det er alle sjølve lengda som bestemmer på vår jord. Blir jeg lita som ei teskje, og det rår jeg ikke før. Får jeg ta det som ei teskje kjerring bør, med godt humør. Sjå det lite grann fra oven, det kan hende at det passer deg. Sjå på det som skjer på nære høll, det passer mye bedre meg. Blir jeg som et teskje, kan jeg ta og gjemme meg litt da og nå, og sjå det nedanfra.